Hei igjen. Og som nevnt i går, så kommer disse talene fra kjellerlokalet, som vi kaller det, i stedet for på de stedene møtene skulle vært i helga. Avlyst grunnet sykdom. Teksten i dag, det er en åpenbaring av evangeliets kraft. En kraft som vil være nærmest ukjent i den siste tid, ifølge apostelen Paulus i 2. Timoteus 3,5. Der står det nemlig slik: de har skinn av Guds frykt, altså kristenfolket da, men fornekter dens kraft. Og hva er Guds frykt annet enn dette å ta imot det budskap som Gud har sendt oss gjennom sin sønn Jesus Kristus? Det er de gudfryktige, de som tror evangeliet, og opplever også denne Guds kraft til frelse. Teksten, den er fra Romerne 1, vers 1-17, en litt lang tekst da, og vi leser da fra vers 1 i Jesu navn. Paulus, Jesu Kristi tjener, kalt til apostel, utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Det som han forut har gitt løfte om ved sine profeter i hellige skrifter. Altså dette det dreier seg om. Evangeliet. Om hans sønn, han som etter kjødet er kommet av Davids ett, og som etter hellighetsånd er godtgjort å være Guds veldige sønn ved oppstandelsen fra de døde, Jesus Kristus, vår Herre. Ved ham har vi fått nåde og apostelembete for å virke troens lydighet blant alle hedningefolkene til ære for hans navn. Blant dem er også dere kalt til Jesus Kristus, til alle Guds elskede, kalte og hellige som er i Rom. Nåde være med dere og fred fra Gud, vår Far, og Herren Jesus Kristus. Først takker jeg min Gud ved Jesus Kristus for dere alle, for i hele verden blir det talt om deres tro. For Gud selv, som jeg tjener i min ånd i hans sønns evangelium, han er mitt vitne på hvordan jeg stadig minnes dere i mine bønner, og ber om at det endelig en gang ved Guds vilje må lykkes for meg å komme til dere. For jeg lengter etter å se dere, så jeg kunne la dere få del med meg i noen åndelig gave. Slik at dere kan bli styrket, det vil si at vi sammen hos dere kunne opplives ved vår felles tro, dere som min. Jeg vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om at jeg ofte har satt meg for å komme til dere, men helt til nå er jeg blitt hindret. Også hos dere vil jeg gjerne høste noen frukt av mitt arbeid, like som blant de øvrige hedningefolk. Jeg står i gjeld både til grekere og barbarer, både til vise og uvise. Derfor er jeg for min del rede til å forkynne evangeliet også for dere i Rom. For jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som det står skrevet, den rettferdige av tro skal leve. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Velsigne det, Jesus, slik at det blir sannhet for den enkelte av oss som hører på det nå. At vi får nåde til å ta det til hjertet, Herre. Det er der du vil ha sannhet, i hjertets innerste. Du vil ha visdom i hjertets dyp, og det kan bare skje ved ditt ord og ved din ånd. Derfor ber vi om det i ditt hellige navn. Amen. Paulus hadde fått en stor nådegave. Nådegaven til å forkynne evangeliet. Det var altså noe han hadde fått. Det må vi merke oss. Evangeliet er med andre ord, det er noe som fås. Og evnen til å formidle det videre er en åndens gjerning i den troende. Du kan ikke gjøre evangeliet levende for et annet menneske, men Guds ånd som har tatt bolig i ditt hjerte ved troen, han kan gjøre det.
Du har bare fått å bringe dette budskapet ut, vitne om Jesus, si noe ord om han. Så er det ånden som gjør det levende. Kan hende du tenker som så, jeg er jo i en slik forfatning at jeg kan umulig få noe av Gud. Han må da bare forakte en slik en som meg. Mange som tenker sånn, ikke sant? Med alle mine synder, gjentatte nederlag, tvil og vantro, pluss alle de ting som bare Gud og du vet om, som du ikke kan snakke med et menneske om engang. Kanskje kjenner du til det også? Da må du se på Paulus, hvilken forfatning var han i, da Herren stansa ham og ga ham evangeliet. Han var på vei til Damaskus i den hensikt å føre de som trodde på Jesus i lenker tilbake til Jerusalem, og dermed også åndelig talt de lenker som han selv var bundet av, altså. Det var det han var opptatt med, å binde mennesker i disse religiøse lenkene, uten at han var klar over det selv. Han trodde jo virkelig at han tjente Gud, den sanne Gud. Det var altså den forfatning han var i. Og det var ikke Paulus' eneste synd. Årsaken til at han i det hele tatt befant seg i denne stilling, det var jo det at han hadde forkastet alle ord. Det gamle testamentets ord, om en Gud som er syndere nådig, det var han ikke opptatt av. Slike ting gikk han glatt forbi, altså han leste skriftene. Og så gikk han derfor på egenrettferdighetens vei i tjeneste for en streng og hård herre. Hans egne slutninger hadde malt ut for ham. Du leser i skriften om gamle Simeon, kaller han gjerne det, som kom til tempelet på Jesu omskjærelsesdag, drevet av den hellige ånd. Simeon og Anna Fanuels datter, de som hørte til de stille i landet, som det står. De gjorde ikke så mye ut av seg. De hadde lest de samme skriftene som Paulus, men møtt en ganske annen Gud. Derfor hadde de også en annen ånd. De var blitt av de stille i landet som ventet på Israels trøst. Trøst, merkte jeg det. Det var det de ventet på. Hvem er det som venter på trøst uten den som er sorgfull? Bare se nå forskjellen på dem og Paulus, den gang Saulus altså, der han for frem. Han for å slå ihjel de i hans øyne vantro, mens de talte trøst til Israel. Dette lever side om side en dag i dag, vet du. Alt etter hvilken Gud du har møtt, og hvilken ånd du derfor er av. I denne tilstand så stanser Herren ham og gir ham evangeliet. Gir ham evangeliet. Gir, vil si, opplyser ham om nåde. Nettopp som han gjorde allerede på fallets dag, der de to sto som syndere for ham. Ikke sant? Og når Paulus siden innvender, Herre, de vet selv at jeg rundt om i synagogene fengslet og pisket dem som trodde på deg. Og da blod av Stefanus, ditt vittne, ble utgitt, sto jeg også der og samtykte i drapet på ham, og tok vare på klærne til dem som slo ham ihjel. Så får han ikke noe svar på det i det hele tatt. Men Herren sier, dra ut, for jeg vil sende deg til hedningefolk langt borte. Apostelgjerningene 22:19-21. Altså, Herren vil ikke høre om disse gamle syndene. Nei, nå må du forstå det, Paulus, at det er blitt noe nytt. Det er deg forlatt. Se, jeg har gitt min sønn i ditt sted til soning for dine synder. Det var dette, altså. Din synd jeg bar på korsets tre. For all verdens synd var det. Intet unntatt. Der på korset bar ikke Jesus straffen kun for de synder som til da var begått, vet du. Men noe som er viktig for oss å få med, kjære venn. Men også for dem som skulle bli begått. Kanskje du frykter for fremtiden, for du kjenner deg selv og ditt eget kjød. Det er en som har lovt å ta seg av deg.
Jeg spør, hvordan skulle vi ellers bli frelst? Det vil si at det er betalt for deg helt frem. Den løsepenge Jesus la på alteret i himmelen, den ligger der helt til du går ut av denne verden, som en soning for dine synder. Da Jesus sto opp av graven, så var det til veie brakt en evig fullkommen rettferdighet, som Gud kunne kle og skjule synderne i. Om det ikke er dette som gleder og driver deg, da vil jeg spørre, hva er det da? Paulus hadde nådegave til å forkynne evangeliet. Om dette evangelium taler han to ganger her i teksten vår, og kaller det Guds evangelium og hans sønns evangelium. Og når Jesus taler om den hellige ånd, som han skal sende til verden, da sier han i Johannes 16, vers 14, han skal herliggjøre meg. Det er altså med andre ord den treenige i Guds evangelium. Fader, Sønn og Hellig Ånd forkynner evangeliet. Og evangelium, det betyr altså godt budskap. Og det må jo da være nødvendigvis være et godt budskap for syndere. For det er jo det vi mennesker er. Ser du det? Paulus hadde altså nådegave til å forkynne et godt budskap. Og hvem trenger vel det? Om du gikk inn i et fengsel og kunne rope ut «Dere er frie», tror du det ville bli oppfattet som et godt budskap? Selvsagt ville det det. Eller til et folk som var okkupert av en fiende, «Dere er frie». Fienden er beseiret, og det er nettopp menneskets situasjon, vet du, okkupert av en fiende, nemlig djevelen, men også som en fange, som selv er skyld i sin situasjon. Det er derfor det ofte er så vanskelig for den som er av sannheten å tro, fordi han ser, jeg er selv skyld i dette. Jeg kan ikke skylde på djevelen, jeg kan ikke skylde på omstendigheter, og oppvekst, eller hva det så måtte være. Dette må jeg bare skylde på meg selv. Det er jeg som er synderen. Derfor kan det også være så vanskelig å tro for egen del ofte. Herren, han ser forbi alt dette, og så roper det ut, dere er frie. Eller som vi leser det her i vers 6, blant dem er også dere kalt til Jesus Kristus. Også du, altså, som hører nettopp nå. Og hør hva apostlene sier, du er ikke kalt til alt dette strevet som fariseerne vil legge på deg, men til Jesus Kristus. Han som kom for å gi mennesket hvile, altså. Fariseeren elsker å legge byrde på folk, vet du. Han har aldri sett hvor stor og omfattende synden er, derfor så taler han mye om alvor og oppriktighet og lignende ting, og så lesser han byrder på folk, står det. Ja. Fordi han ikke er av sannheten selv. Den fariseeren som er deg nærmest, han finner du i ditt eget bryst. Det er han som taler der time etter time om alt du må være, alt du må gjøre for å tekkes Gud, liksom loven. Forskjellen er bare den at loven stiller fullkommenhetskrav, mens vårt eget fariseiske hjerte det tilpasser det hele etter hva vi til enhver tid makter, eller mener om makt i alle fall. Men etterlater er likevel med en indre uro, ikke sant? Det er ikke helt i orden. Har jeg gjort alt nå da? Står det ikke enda noe tilbake? Du må se til å bli annerledes her og annerledes der. Han tilbyr deg masker av alle slag, som du kan skjule sannheten med. Og til å begynne med så legger du trøst i vei, og da skal det bli skikk på alt. Det skal bli skikk på kristendomsutøvelsen, ikke sant? Andakt, bønn, lesning, ja kort sagt, det skal bli skikkelig åndelig. Ikke sløvt, som du ser, mange kristne er jo så sløve, sier du. Ja, sånn skal ikke jeg være. Her er det alvor, altså. Men etter hvert så nederlagene og skuffelsene er blitt mange, så begynner det å bli tungt på denne veien. Dette kjødet viser seg å være en masse som du ikke rår med. Håpløst gjenstridig er det. Og i tillegg
så har du fått lessa innover et villnis av lover og bud og regler, som også dette kjødet skal kunne bære nå og utøve. Hør nå hva Paulus forkynner. Blant dem er også dere kalt til Jesus Kristus. Han hadde fått nådegave til å forkynne det gode budskap, for å virke troens lydighet blant alle hedningefolkene, som vi kan lese i Romerne 16:26. Troens lydighet. Det er altså ikke en lydighet som oppstår og springer ut av ditt hjerte, men det er en lydighet som virkes ved den forkynnelse Paulus hadde, og som den Hellige Ånd altså brukte til å opplyse hedningens hjerte, så han så sin frelse i Kristus. Det er altså ikke en lydig som oppstår og springer ut av ditt hjerte, altså. Det må du merke deg. Det er ikke du som skal få det til. Vi er gjerne så mer enn villige til å gi tvilen rom, men nå skal du altså få gi evangeliet rom. Prøv det. Det er hva du er kalt til, nemlig. Gud har kalt deg til det, å gi hans evangelium rom. Troen er nemlig noe som virkes, som sagt, ved det evangelium du hører. Stiller du deg avvisen til evangeliet, så kan du bare drømme om troen. For du har avvist det som den sanne og frelsende tro virkes ved, da. Hvordan skal du da kunne eie troen? Du kan ikke leve, eksistere uten mat, uten næring. Troen kan ikke leve, eksistere uten evangeliet. For i det, altså evangeliet, skriver han, åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro. Som det står skrevet, den rettferdige av tro skal leve. Guds rettferdighet er altså denne gave som er gitt deg i Jesus Kristus, som du og jeg skal bli ikledd. Det er ikke troen som kommer før evangeliet, som en vanligvis får det fremstilt. Du må tro, og da er liksom evangeliet for deg. Evangeliet, det er evangeliet som kommer før troen. Evangeliet, det vil si evangeliet om din frelse, var der før du kom til tro på det. Ja, det måtte jo nødvendigvis være, ikke sant? Hva er det evangeliet sier til deg? Hvordan taler Herren til deg da? Han sier, se her hva jeg har gjort for deg. Det er jo der troen oppstår. Det kan være vanskelig for tanken, det å få det rett plassert, liksom. Men for å si det enkelt og rett på sak, når et menneske har fått rettet hjerte og sinn på Jesus, da er det mennesket frelst, og det vil si ikledd Guds rettferdighet for Gud. Vi leser i Johannes 6, vers 40. For dette er min fars vilje. Det er det han vil, altså. Hør det. For dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv. Tenk at det er Guds vilje, at du skal ha evig liv. Og jeg skal oppreise ham på den siste dag. Og sønnen ser du i det budskap du hører om ham. For jeg skammer meg ikke ved evangeliet, skriver Paulus her, for det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. Altså ingen unntatt, jøde som hedning, samme frelse. Hvordan kan det være slik kraft i evangeliet? Jo, for det taler om noe som er gjemt for oss, gjør du, i himmelen. I himmelen, der ingenting svekkes eller forgår. Det kan ikke visne, ruste, stjeles eller smittes av vår synd. Så lenge vi får se hen til det, blir vi i Gud, står det. Det er der, i nådeordet,
og bare der Gud har samfunn med et menneske. Da vi innpodet som greinen på treet, da flyter hans liv inn i oss, himmelsaften, som presten Olav Valen Senstad kalte det. Det merker også en troende når evangeliet begynner å lyse for ham. Han blir, som Paulus skriver her, opplivet ved det. Han blir glad. Han får fred og ro i sin, hjerte og sin, ved evangeliet. Det er himmelsaften som flyter med glede og fred i evangeliet. Det er det du opplever da. Ja, men nå er det så mørkt, det er så tungt. Det er så lite av dette. Ja, men evangeliet er ikke mindre sant for det. Og det er mange som faktisk tror det er kristen ydmykhet, det er å tvile på at evangeliet gjelder en selv, dessverre. Det er døden. Du visner og faller av. Du tørker rett og slett inn. Herren har jo sagt deg at det var for deg. Det er alt sammen for deg. Det er jo den største synd da. Å ikke tro det. Å avvise det. Men kan vi bare tro når vi vil da? Kan vi det? Guds ord advarer oss i alle fall mot å søke liv og salighet noe annet sted enn der hvor vi først fant det, ved Jesus Kristus og ham korsfestet. Der er den åpnede dør, hør du, den for evig åpnede dør, den som aldri lukkes igjen for synderen. Og ser du bare på det, så vil du også åpne din hjertedør. Og uten å vite hvorledes dette går til, så får du erfare himmelsaften. Jesus er blitt din. Han er gått inn og holder nadvær med deg. Det har skjedd ved ordet. Det er hans ord, hans evangelium, som åpner vår hjertedør, så han kan gå inn. Du kommer trøstig til ham midt i synder og nederlag, for du vet av hjertet at han er en frelser for deg. Så du våger deg frem til tross for hva du finner i ditt eget hjerte. Og han kan altså ikke forandres, denne Herre og Mester. Det han er, det forblir han til evig tid. Og du, om vi kunne be frem denne nådegave iblant oss folk, sjelesorg, sjeleomsorg. Tenk om det var mer av det blant oss. Sann sjelesorg. Denne gaven å kunne gå inn til fangen der han sitter og føre ham ut i friheten. Be, og det skal bli gitt dere, sier Jesus. Dere er verdens lys. Slik skal dere la deres lys skinne for menneskene, Matteus 5, 16, og videre i Filipperne 2, 15 og 16. Dere skinner blant dem som lys i verden, i det dere holder frem livets ord. Ser du det? Du er lys fordi dette ord er i deg, fordi dette evangelium er i ditt hjerte. Og når du holder frem dette evangelium, altså livets ord, Så blir det til frelse for andre mennesker. Du skinner blant dem ved det. Vi har ikke noe lys i oss selv å holde frem, vet du. Men de vil se den frukt evangeliet bærer i oss, i ordet. Men vi skal også være klar over det, kjære venn. Og dette er en del av budskapet, så ta det til deg. Vi skal være klar over at våre beste gjerninger kan hvilken som helst fariseer etterligne. Og enda til gjøre bedre, hva ytre sett angår altså. Så har vi altså ikke noe mer å bringe våre medmennesker enn et ytre liv, front liv liksom. Ja, da har vi ikke nok. Nei, frelsens lys er livets ord.
det som går ut fra Herrens munn, det er Jesus. Han som døde for oss ugudelige til fastsatt tid, mens vi ennå var skrøpelige. Hør det, du som er utenfor. Evangeliet er for deg. Det når utenfor. Liksom han selv ble korsfestet utenfor Jerusalem, ute blant røverne, de spedalske, de forkasta. Tenk på Jerusalem. De forsto ikke sin Herre. Han så utover denne religiøse byen og gråt over den, som vi kan lese i Lukas 13,34. Hvor ofte jeg ville samle dine barn, er Jesus som taler i sorg. Som en høne samler kyllingene under sine vinger, men dere ville ikke. Et fint bilde. Slik gjør hønemor, vet du, når fare truer. Hun samler dem under sine vinger. Skal noe ramme dem, må det ramme henne først. Ser du Jesus? De små og vergeløse, det er jo nettopp hva vi er i denne sammenheng, hvor store vi enn måtte være i denne verden. Slik er altså Herren. Det står skrevet, men dere ville ikke. Det er svært. Derfor, og ikke på grunn av sine mange synder i og for seg, gikk Jerusalem tapt den gang. Den kjente ikke sin besøkelsestid. Den kjente ikke sin Herre. Det var det som var galt. Så spørs du da, kjære venn, om du og jeg gjør det. Om Herren kjenner oss som sine. Vi kan be han om det. Det er det største vi kan be om. Å få komme inn på og leve på frelsens grunn, den salige, den som Jesus gjorde i stand ved sitt kors og ved sin lidelse, og ikke minst ved sitt liv, som han har tilegnet oss. Da vil jeg si takk for i kveld. Takk for denne stunden vi fikk ha sammen, og hjertelig velkommen tilbake i morgen til samme tid, klokka 19.00, om æren vil. Så har vi en samling igjen, her fra kjelleren. Ja. Gud velsigne deg. Ja, Herre, vi takker for ordet ditt igjen. Salve du dette budskapet ved din hellige ånd. Og det takker vi deg for at du hører når vi ber i ditt navn. Det er ingen tvil om det, Jesus. For det er ditt eget ord til oss. Det skal vi få lov til å regne med. Velsigne hver enkelt som hører og ser dette. For ditt dyrebare navns skyld.